tilbake allerede runden fra mål når Bråtnes Faks ledet. Og her kommer eieren fra Team Øst-Vest. Kommer inn her. Kom her, du. Stå der, du. Skal vi ta imot Heidi og Magnus også? Ta imot Heidi og Magnus! Stige på. Det mye ting oppe her, men... Sånn. Det flere som skal inn? Ja, du får stige på. Jo flere vi sammen, jo gladere vi blir. Og siden det damenes aften, så begynner vi med treneren Heidi Moen. Gratulerer så mye. Tusen hjertelig takk. Bråtnes Faks, det er en herlig traver. Ja, han helt fantastisk. Hvordan er nervene dine da, når han løper? Det kan hende han finner på litt sprell. Ja, han den verste hesten, fordi han god nok til å vinne, og han kan galopere, og han kan tråkke seg litt stygt. Så jeg liksom livredd for at han skal skade seg og galopere, og samtidig så jeg nervøs. Ja. Men når han går, da er det ingen som slår ned grunnlaget hans? Nei, det her var voldsomt bra. Jeg kjempefornøyd med han. Herlig. Gratulerer, Heidi. Tusen hjertelig. Det var trener Heidi Moen, og så får vi snakke litt med noen i Team Øst-Vest. Kom inn her, dere, så har vi Team Øst-Vest. Stig på. Og da kan jo denne herren si hva du heter. Kjell Engebretsen. Kjell Engebretsen, hvordan føler du det nå? Helt topp. Bråtnes Faks, hvor glad er du han? Ja, veldig glad. Han er jo totalt overlegen forløpig. Ja, han er det? Ja, ja. Men hva tror du er som gjør at han er så overlegen? Nei, han har det godt da, der han er, og har snille folk, og blir stelt ordentlig. Du var inne i restauranten og løp ikke, eller var ute? Nei, jeg var jo inne. Hørte du at når det var runden fra mål, så trodde tydeligvis mange at det var målpassering da? Det var stor jubel allerede da? Ja, det var det. Han var misset litt da. Ja, men han var minst like overlegen i mål. Ja, han var det. Gratulerer så mye. Jo, takk. Team Øst-Vest der, ja. Og så har vi Magnus som kommer inn i skjermen her. Og da kan du fortelle litt om hvordan oppgaver Bråtnes Faks setter deg på. Nei, det er vel egentlig bare å kjøre i trav, så... Er den mer enn god nok? Og... Nei, det er en veldig god hest, så det er egentlig ganske enkelt å kjøre han. Var det kritisk noe sted i dag? Nei, jeg tok litt ekstra sikkerhet ned startsiden, for at han var clean overlegen, bare jeg kjørte i trav. Og... Når jeg så Adrian fikk tett, så var jeg glad. Jeg visste han kom til å slippe, og... fordi den hadde jeg lest ville gå i rygg. Og... Da følte jeg løpet allerede da var kjørt. Han var utrolig fin å kjøre i dag, og vi hadde full kontroll hele veien. Hvis du hadde kjørt for fullt hele veien, hvor lang hadde seiersmarginen vært da? Den hadde vært lang, veldig lang. Han ble jo lang utenom at jeg kjørte i det hele tatt, så den var lang nok som han var, men hadde man fått betalt for å kjøre, så kunne man nok distansert mange i det løpet her. Ja, såpass. Gratulerer så mye. Tusen takk. En applaus til Magnus, Heidi og Team Øst-Vest.